Under Floating Wind Days I Haugesund kom aktørene I industrien sammen for å diskutere hva utfordringer og muligheter som ligger foran dem. Now is a time for action. So, when Norway now is saying that we who have been blessed with abundant energy, we see that if we go as business as usual, we have, I would say, a lost decade behind us. We should have moved earlier on this. So one of the major investments we have made is simply to beef up administration that can handle this more quickly. It was said there, it's time to stop talking and only for action. I believe we have to talk and on the action. To find the right criteria and the right emphasis, we have to keep talking. På programmet stod aktører fra hele verden som delte råd og erfaringer om alt fra politikk, teknologi og leverandørkjeder til klimamål, sikkerhet og regulering av den nye virksomheten. Petroleumstilsynet, som fikk delegert myndighetsansvar for havvind I 2020, var til stede for å informere om vårt arbeid med å utvikle havvindsregelverket. Our goal is to not overregulate this, of course, adapt it relevant for the industry and use already existing requirements where that is possible, and as I said on the last point here, as few national specific requirements as possible. So we as the regulator then, working closely together with the industry in the tripartite collaboration forum, the regulatory forum, we have started and we are soon to finish a work on a regulation in this area for our responsibility. Ja, den har vi jobbet med lenge, og vi har jobbet sammen med partene for å finne det fundamentet denne skal bygge på. Og da har vi hentet inspirasjon fra 3 hovedkilder. Det offshore petroleum I Norge, de gode prinsippene som ligger til grunn der. Ikke nødvendigvis risikonivået, for det forskjellig. Og så det litt sånn hvordan vi regulerer vind på land I Norge, og hvordan vind reguleres offshore internasjonalt. Og I den symbiosen av disse 3 aksene, så har vi lagt en forskrift som på en måte da regulerer det vi trenger å regulere nasjonalt for den industrien I Norge. Virksomhetstilpasset og risikotilpasset for den virksomheten. When it comes to operational requirements, of course we need to take care of the people working there. There is a high risk of injuries and other things. And there is also risks concerning safe delivery of energy, which is an interface with these authorities over here. So we have a good collaboration for the time being also on taking care of those interfaces. Dette jo et nytt regelverk for en ny virksomhet. Vi kjenner risikoene, og vi kjenner også virksomheten gjennom den dialogen og de erfaringene vi har nå. Sånn at vi skal bygge dette regelverket da mest mulig risikobasert og mest mulig virksomhetsbasert.